For å unnslippe rotterese og få ro til å skrive min første krimroman, leide jeg en kanalbåt og bosatte meg på de engelske kanaler. Hvis du vil være med på en annerledes reise, så er du hjertelig velkommen. Det som er så fint med dette kanalsystemet, det er det at du kan faktisk legge til overalt, over hele, akkurat der hvor du vil. Det er ikke sånn som i havner i Norge og Sverige og sånt, at du må betale noen penger eller noe sånt. Du kan bare legge deg inn til siden, og der kan du ligge i 14 dager midt ut på landsbygda. Eller du kan legge deg til utenfor en pub, som det er mange av langs kanalene her, og som alltid er fristende å stoppe på. Jeg som vokste opp i Drammen, jeg trodde alltid at engelske pubber, det var for at du skulle drikke øl. Men, og det stemmer, men av de lokale folkene her som får greie på at de hadde så mange arbeidere som jobbet ute på jorden og sånt hele tiden, og vannet som man hadde her i England på den tiden, når pubene begynte å eksistere, det var ikke drikkenes. Så for å få mat og for at arbeiderne skulle få noe å drikke, så måtte de dra på puben og få mildt øl. Det var ikke så sterkt som det ølet vi har i dag, men faktisk da, altså man drakk øl i stedet for vann. Det er jo faktisk en god grunn til å starte en pubkultur, mener jeg. Fader, det er flott her altså. Det er så vakkert og så nydelig, så rolig. Men hvordan i all verden skal jeg få klart å putte mine karakterer inn i denne idyllen? Sånn at jeg har jo intrigen, og jeg vet hva som skal skje, men jeg vet hovedpersonen, men jeg trenger å finne flere personer, jeg trenger å finne et miljø som de kan leve i. Et sånt miljø som dette her hadde vært superfint, for det er så idyllisk, rolig, virker som det ikke er noen ting annet som skjer her, bare fred og ro. Noe av det som jeg føler kanskje er vanskeligst når det gjelder å skrive, det er å klare å konsentrere seg. Å skrive hver dag og holde på konsentrasjonen. Og det er fordi at selv på et sånt sted som jeg er nå, på en kanalbåt midt inne i England, så er det forstyrrelser. Du kan gå på nettet, du kan få telefoner, og det er veldig mange ting du kan gjøre. Gå på puben, være med andre hyggelige mennesker. Og derfor så har jeg fått en rutine nå, som jeg tror kanskje er den beste for meg. Og det er nemlig at jeg står opp 4:30 om morgenen. For da er det ingen andre som er oppe. Da er det, det er ikke noe å se på nyheter, det er ikke noe folk som ringer deg. Ja, du er egentlig helt isolert. Og når jeg i tillegg er ute på landsbygda, så er jeg skikkelig isolert. Så for meg så er det den beste måten å gjøre. Så jeg står opp 4:30 hver morgen, tar en kopp kaffe, og så tenker jeg litt igjennom hva jeg skal gjøre, og så begynner jeg å skrive. Og så skriver jeg rundt sånn 8-tiden, og så tar jeg meg en løpetur, så at jeg får beveget meg litt, og får blodet å gå litt rundt omkring i kroppen. Og så etterpå så tar jeg meg en enorm engelsk frokost med egg, bacon, sausage, bønner, tomater, mushrooms, etc. etc. Og så sover jeg litt, og så går jeg rundt og prater med folk og alt mulig sånt nå om kvelden før jeg legger meg. Så tenker jeg gjennom alt jeg har skrevet dagen før, og ser gjennom de tingene jeg skal gjøre, og så står jeg opp tidlig igjen neste dag, og så skriver jeg igjen. Å reise rundt på disse kanalene, det gir deg en følelse nesten som om at du har reist flere hundre år tilbake i tid. For her er det liksom, ja, du ser ikke noe, det går ikke noe motorveier og toger og sånt noe rett i nærheten, men du ser ikke, du hører ikke, det bare er helt alene ute i naturen. Og den naturen, den er full av dyreliv. Du kan se rev, ender, gjess, masser av dyr som fyker rundt båten din hele tiden. Det er en fantastisk opplevelse av å være midt i naturen. Nå har jeg besøkt 98 pubber, smakt 114 typer whisky, 800 typer øl, og jeg har forkastet absolutt alt jeg har skrevet. Om det å seile rundt på kanalene er en god idé for å bli forfatter, det får du vite
i neste episode.